Og så Damien Hirst er jo en kunstner som han er jo ikke gammel, vet du. I kunstverden, når du er født i 1965 i Bristol, og en av da regnet som den verdens mest betydningsfulle kunstner i dag. Det er klart at han har gjort veldig mye ting som har vært kontroversielle og riktig, kan du si, i kunstverden. Han har han gjorde jo noe som ingen andre har gjort, men han lavde den hodeskallen som er bildet der nede på plansjen der. Den hodeskallen som han satt inn med over 8600 diamanter, ekte diamanter man kjøpte og puttet inn, som da ble det dyreste kunstverket som er solgt. Det var over 600 millioner det ble solgt for. Som er altså en nå levende kunstner. Ja, Damien Hirst er i hvert fall en kunstner som har hatt veldig stor betydning for samtidskunstner som den er i dag. Han har vært veldig viktig for alle samtidskunstnere i dag. Så for Kristiansand så er det jo bare fantastisk egentlig å få en kunstner av den størrelsen hit til byen.